Da har jeg sett på opptak, for jeg har jo ikke tid til å snakke av deg en gang. Ja, det er jo fint. Jeg så du ringte i går, men det er jeg faen gjett, herr Anna. Ja, det regner med det, ikke? Ja, så, nei, men nå, jeg må bare bryte av litt det med Gola å snakke om, for dette passer så veldig godt i det vi snakket om. Sånn at, det er helt kort da, så da begynner han å altså, komme tilbake med Gola etterpå. Pengegaloppen i Rogaland, den største advokatskandalen i norsk historie, avsløres i disse dager. Det dreier seg om en tidligere ansatt i advokatfirmaet Bull Årstad i Stavanger, som gjennom minst 15 år har svindlet velstående Rogalendinger for minst 550 millioner kroner. Det stinker av hele saken. Av Øyvind Andresen. Dette er en Ponzi-skandale, som Madoff-skandalen i USA. Det betyr at svindleren bygger opp en pyramide der han er avhengig av nye investeringer hele tida. Til slutt stopper investeringene opp, og svindleren kan ikke innfri renteutbetalingene. Pyramiden faller sammen, bløffen blir avslørt, og pengene er forduftet. Det dreier seg om juristen og siviløkonomen Per Asle Austdal, som var kjent som en vellykket forretningsadvokat med stort kontaktnett og prestisjetunge styreverv. Men fra kontoret til advokatfirmaet Bull Årstad drev han en fiktiv lånevirksomhet med hundrevis av millioner kroner. Gjennom advokaten fikk mange av Sandnes- og Stavanger-regionens velstående næringslivseiere tilbud om å låne ut millioner av kroner til nye prosjekter mot løfte om 10-15% rente. Advokatfirmaet Bull Årstad garanterer for at lånene ble tilbakebetalt, men ingen finner låntagere i andre enden. Garantiene var falske, mener advokatfirmaet. Kreditorer og bostyrer forsøker å finne ut av hvor pengene har tatt veien. 31. desember 2023 sluttet svindleren i Bull Årstad etter 28 års ansettelse. «Jeg ønsker nå å styre arbeidshverdagen selv i større grad», sa han til Advokatwatch. Fra sitt nye kontor i Sandnes foresatte han lånevirksomheten. I slutten av mai kom så en politianmeldelse fra de tidligere kollegaene på Bull Årstad. Få dager etter skjøt han seg på hytta si i Sirdal. Austdal hadde skaffet seg en rekke verdifulle eiendommer, inkludert flere landeiendommer. Advokaten eide fire dyre biler og en rekke kunstverk. I løpet av 2023 ble eiendommene sterkt belånt, noe som tyder på at pyramiden var i ferd med å kollapse. Det krever godkjennelse av Finanstilsynet for å drive utlånsvirksomhet, noe advokaten ikke hadde. Flere av låntakerne forteller til DN at de hadde fått klarsignal fra regnskapsfører og revisor. Pengene ble overført til Bull Årstads klientkontoer. Ifølge Brønnøysundregisteret er alle regnskap godkjent fra 2001 til 2023. De senere åra har revisjonsselskap RSM Norge AS vært revisor, mens Haver Regnskap AS har ført regnskapet. Hvordan var det mulig at revisor og regnskapsfører ikke reagerte på alle millionene som ble innbetalt til Bull Årstads klientkontoer? Nå viser det seg at revisoren for Bull Årstad fra RSM også var revisor for to av Osdals egen firmaer. Kreditorene har nå via sine advokater oversendt Gjensidige et krav på 550 millioner for sine tapte penger. Gjensidige er forsikringsselskapet til Bull Årstad. Spørsmålet blir likevel om mange flere har vært involvert i dette bedraget. Finanstilsynet og Økokrim har åpnet gransking. NRK har nettopp lagt ut den danske serien Den sorte svane. Serien viser blant annet hvordan advokat Nikolai Dyher fra det velrenommerte danske advokatfirmaet Horten er innblandet i grove kriminell virksomhet, hvitvasking, skatteunndragelse og kontakt med mafia. Også her ble advokatfirmaets klientkonto brukt. Om advokatfirmaer som Bull Årstad og Horten er direkte ansvarlig for kriminell virksomhet, blir nok klargjort etter hvert. Enhver får tenke sitt. Sannsynligvis avslører disse bedrageriene toppen av isfjellet.
Mange penger på få hender er som gift for samfunnet, og det er et kjennetegn. Ikke minst for det oljesmurte Rogaland. Denne artikkelen ble publisert på bloggen til Øyvind Andresen. Dette var knallbart skrevet, og det er mye verre i Rogaland. Dette har jeg kjempet imot i 10 år, jeg varslet, og den totale systemsvikten der i Rogaland. Den totale systemsvikten. Advokatene sitter tett. Meg og Ole diskuterte advokater før jeg leste denne nå faktisk talt. Men det passer så godt med det meg og Ole har diskutert i dag. Derfor så kjører jeg inn denne nå, så dere forstår, for jeg er jo fra Rogaland, så jeg kjenner jo litt til dette galskapet der borte. Så. Nå har vi fått inn den stevningen, og så stevningen på denne tvangsutløsningen, og jeg skrev litt om det på Facebook, og jeg kom inn på Facebook, det er noe løye, jeg kommer ikke alltid på Facebook oppi lenger. Nei, det roter i noe som ingen, ikke alle er så glad for. Ja, nei, du kan si det sånn at de måtte få i denne stevningen, altså, jeg forstår ikke det, jeg trodde myntlige avtaler, det er jo det jeg alltid forholder meg til. Så, ja. Så når de da får øve på dette her, jeg synes det overgår alle fantasier, men det er uetiske advokater, denne her Flemmingen. Jeg skal gjøre alt som står i min makt med lovet og plage av han. Resten har jeg funnet ut nå. Ja. For det er at en så utidig advokat som Flemming Karlsson, det tror jeg ikke det er. Det er nok mange av dem. Jo, men jeg kan si dette, for det er min oppfatning, for jeg har følt det nå i 4 år, sant vel? Og det som er mest urovekkende, det er det, nå har jeg prøvd med 4 advokater, og sier, jeg vil ettergå dette her, for nå er det dette med advokater veldig i luft, og uetisk og svindel og dette der. Og den ene advokaten, han sier jo rett ut han at, advokaterne sitter så tett oppå en annen. og en annen sier det, ja, men advokaterne roger den, de et jo pizza på samme pizzarestauranten. Riktig. Ja. Og det er jo ikke noen forskjell mellom politiadvokat eller en vanlig advokat. Det er ingenting. De opphøyer seg selv. Det som også er veldig interessant, det var en advokat som åpner seg litt, så sier han det at, ja, mulig at det var bedre å få en advokat uten pris. For at mange advokater ser dette her. Ja. Ja, de ser det, men de tør ikke, for det at, hvis du kommer i unåde, så kommer du i unåde, så kan du miste, for da får deg klart. Altså, det er jo sånn at vi skal jo være politisk korrekte, og en advokat, han må være advokat politisk korrekte, for det er hvis han har egne meninger, så bare går det gitt han til lisensen ifra han. Ja, ja. Ja, det er pillråd da. Og det er mange eksempler på. Hva? Ja, det er det mange eksempler på. Ja, dessverre. Og det er noe jeg forstår. For da jeg kom til Lærvik, så jeg kjente jo noen advokater av noe. Og de hadde jo levert inn lisenser, de ville ikke være med dette her lenger. Altså, de bruker ikke det ordet der, men vi bruker det jo. De kunne ikke være med å føre klientene sine til slaktebenken. Ta betaling for å føre dem til lederen inn i slaktebenken. Så det er, mange av de advokaterne ser i dag, det er umoralske folk. For de med moral, etikk. De har ikke samvittighet, det tar 1000 kroner i timen. Sånn ser jeg, det er min oppfatning nå, for jeg har begynt å jobbe tett i dette nå lenge, og ser galskapen. Han ene advokaten som jeg snakket om, liksom, for det var, hva var det han? Men det var sånn, det visste jeg ikke før etterpå, men 6000 kroner i timen tok de. Ja. Men jeg har ikke interessert, jeg har ikke interessert å ta denne saken for det. Nei, du må være den egen advokat. Det er ikke noe annet som nytter. Ja, men du ser jo hvordan de bygger opp tiltaler mot andre. Nå har du jo gjort det politiet gjør mot andre. Ja.
Du har gått i den minste detalj og laget hypoteser. Ja. Og utifra dine hypoteser så kjører du en sak. Ja. Og så lenge de ikke blir motargumentert, for ingen i offentlig sektor vil motargumentere noen ting, for eneste kortet, det beste kortet de har, det er taushet. Ja, men du kan si det sånn at jeg har ikke hatt peiling på dette her med lovet, og jeg trodde at det er den ene saken, der sa jeg nå, det er det første gang jeg tar ut stemning i en sånn dette her. Og det har jeg aldri gjort før, men jeg har tvinget til det nå. Men det er jo fordi at denne saken her var jo oppe i retten i 2015, og der vinner jeg. Og så anker jeg til lagretten, og da trekker jeg plutselig saken. Og hun må betale mine saker på kostningen. Da sier det akkurat samme som jeg har en høyeste rett dom, jeg er en rettskraftig dom. Og da skal de forholde seg til det, men Flemming Karlsen forholder seg ikke til rettet, til tidligere rettet. Og det som er paradokset her, når vi da går til gjensidige nå, så sier man noe om, fordi de har slettet dette her tinglyse dokumentene, alt det her rådet de har gjort mot meg. Så sier gjensidige det, nei, men den har jo vært i retten før den saken, det er jo avklart det. Ja, gjensidige sier det, forsikringen sier vel, de har bare funnet en annen måte å angripe meg på nå, men de ser jo hva som er motivet her, Anna. Så denne Flemming Karlsen, han er ikke profilert nå i denne andre advokatskandalen. Så du vet at dette her blir grevlig interessant å følge, for at det må renskes opp i advokatbransjen. Det er en større kjeltringband, tror jeg ikke det er. Ja, jeg vil ikke ha stoppet opp i bare det med advokatbransjen, for det går faktisk opp til dommerpanelet også, altså. Ja, men det kan du si. Hun, skal jeg fortelle deg, jeg går jo inn og forsker seg dommerene. Hun dommer Sikveland i Dagbollsaken i desember. Ja. Hun startet sin karriere som politiadvokat, og det sier bare sitt, for jeg sitter i politiadvokatene i 10 år som året stavanger. Det er jo tragedie. Alt det går bort i. Så ble du kommuneadvokat. Og det er jo også en tragedie. De sa at kommuneadvokater, for de er jo ikke dyktige nok til det privatpraksis her. Det er de dårligeste. Sånn som jeg oppfatter det. Mm. Ja, for er de flinke, så går de jo selvfølgelig ut i de private og får mange tusen i timen, men de klarer å få seg en klipp og lim, og så får de seg en advokatbevilgning, nei, advokatpapirer, og så kan de da, sånn halvdøve advokater kan være i kommunene rundt forbi, for det er jo tragisk, det ser jeg for deg, for det er kommuneadvokaterne jeg har vært borte i. Jeg tror Sandnes kommune, tror jeg aldri har vunnet en rettsak, tror jeg hun som sa. Altså. Så det er jo sånn 3/4 rangs advokat der, egentlig. Og så, men hun da, hun, sånn som jeg oppfatter henne, så var hun, for jeg får en del fortelle nå hvor galt dette var, hun var i Sandefjord. Og så har hun vært litt dommer, og så har hun gått 40 år, og så har hun vært, nå dommer rett før den rettssaken min, så ble hun tingrettsdommer i Vestfold tingrett. Så der har hun hatt to hatter på seg. Altså, hun var mer bestemt at det var ikke Arvid Gimre AS som hadde gjort dette. Så selv om det var Arvid Gimre som betalt alt, og, altså, det var jo firma med som drev dette i 2016. Mm. Og så var Sola kommune av en annen oppfatning, og så gikk fylkesmann med, det vil si fylkesmann, han var litt usikker, det kunne være både sånn og sånn, mente han. Men anyway, så hadde hun en mening om det, at jo, det var, jeg privat i kommunen hadde hatt, kommunen hadde den oppfatning, da hadde plutselig advokaten også den oppfatning, nei, dommeren også den oppfatning. Men ja, fordi at hun har jobbet som lojaliteten. Ja. Det systemet her er større på en måte enn alt sammen. Ja, så kan du si det at når hun da har hatt, for hun hadde jo også bobehandlingen min. Den ble levert inn rett etter ferien i fjor. Og den skulle jo være ferie i november og desember. Så da hadde hun plutselig to saker på meg med en gang, var det to hatter der, hun. Ja. Og så da har jeg reagert på dette, og vi har beskrevet dette, og ene med det andre, så når jeg spør andre, jeg spør bobehandleren min, han vil ikke svare på det om jeg har lov til det. Og så spør jeg,
Og så spør jeg han her, han lagmannsrettdommeren som hjelper meg å sette opp anken til Høyesterett. Spør jeg han også? Nei, jeg er livredd. Han var ikke min advokat. Han kunne ikke svare på det. Og så har jeg spurt andre også om det er lovlig til det. Nei, men jeg er ikke min advokat. Altså, de er livredd da, å svare. Ja. De vil ikke gå inn i det. Og så, ringte jeg da til Vestfold tingrett. Så de oppringte av en annen kvinne. Like. Nei, hun så ingen problem med det. Nei. Men jeg kunne jo skrive en klage. Ah, det er så tragisk. Ja, det er så... For det, nei, deres oppfatning. Det der ordet, vår oppfatning, det må vi begynne å bruke. Vår oppfatning. Ja. For du har lov til å ha feil oppfatning. Ja, og ingen kan straffes for å ha feil oppfatning. Ja, nei, så det, jeg må begynne å bruke det ordet der. Min oppfatning. Ja. Og min oppfatning er at han Flemming Karlsson er den største jævelen av advokat som går i to sko i Rogaland. Ja. Ja, det er min oppfatning. Ja, det er jo det. Og han er jo... Det er populært å ha den oppfatningen. Og han begynner jo også nå dette her med YouTube-kanalen om kringkasting og meg og vil at politiet skal ta ifra meg. Det er faen som en lavmål det gjelder på meg nå. Han kan ikke ta meg på budskap og ta meg der, men de begynner å angripe av meg at vil politiet skal strupe ned ytringsfriheten min. Så, altså, det er så gale at du... Jeg har jo problemer selv å forstå da, at det kan være så gale som det er. Ja, når den holdt på dag og natt ja. I mange år, ja. Så oppdagen... bare mer og mer, og ja. Får et større nettverk og høre andre historier der på en måte folk har gitt opp tidlig i fasen og folk som har kjørt det helt ut. Ja. Det er så sjokkerende, og jeg er så imponert at folk fortsatt tror at det finnes noe rettssikkerhet. Ja, nei, det er stikk motsatt. Det er totalt stikk motsatt vi har. Hei, alt det der andre. Men det som, nå har jeg lest meg inn i den der, jeg var ikke det med muntlig avtale, jeg trodde jeg var gammeldags, men det muntlig avtale er faktisk like bindende som en skriftlig avtale. Mm. Og, vet du, jeg fulgte med meg, men for en god veke her, så fant jeg jo, så da begynte vi å snakke om denne her andre, den andre saken, det med den der andre obligasjonen som Ola Stangen ikke ville betale. Mm. Den begynte jeg å rode med, og så var det ditt, det var vanskelig, så var det tids, og så var det bla, bla, bla. Så tenkte jeg, hva da faen, det begynner å krangle på så lite beløp. Så tenkte jeg, så leste jeg meg opp den der avtaleloven, paragraf 36. Så tenkte jeg, hva i helvede har ikke Elden og i 2015 fullført det der greiene? For den passer akkurat så hånden i handskes jo meg i min sak. Mhm. Og jeg har bestemt at den skal jeg kjøre inn, og jeg gikk ut på YouTube og dette, ganske riktig, på fredag, eller ja, i forgårs, da får jeg et nytt brev fra Havar, Toralf Havar. Da vil de betale plutselig 200 000 igjen. Og det er litt påfallende, for det er at den 13. november og 25. november i 2020, da påstår jo Havar at dette var oppgjort i rettsforliket. Da har jeg fått et svar på kvitt, det var ikke snakk. Da truer han at han skulle ta meg inn i domstolen, han skulle ta meg inn, påføre meg enda mer kostnader, og truer. Og jeg brydde meg ikke. Så begynte jeg jo å skrive om dette da i 1. august i 2022. For da fant jeg ut, da så jeg motivet for dette. Hvis jeg skulle daue, så kunne han brukt disse... Det var jeg som kranglefant. Så fikk jeg jo plutselig den mailen fra Olav Stangeland at jo, nei, nå skyldte han meg plutselig 200 000. Skyldte Olav meg plutselig i september 2022. I 2020 skyldte de ingenting. 2022 skyldte de 200 000. Så jeg var kjedelig i det. Han skyldte mye mer av det. Og så i 2023
Høsten, da var jeg penger, da tenkte jeg, nå trenger jeg penger, så de sa bare reise i sola, lås pengene mine. Tenkte jeg, der har jeg jo den obligasjonen, kan prøve å få den innløste nå. Prøve meg det på den måten, det var ikke faen om han skulle betale noe da. Så, ja, ja, så var jeg jo klart på ruten da, men, for jeg tenkte, da kunne det være med å få kjøpt noen advokathjelp og noe i høsten da, 2023. Ikke faen, men nå plutselig, nå vil han betale 200 000, og nå engasjer han advokaten igjen. Men at advokaten, Toralf Haver, som skal være liksom, sier de største og beste i Rogaland, har også så lite advokatetiske regler, at det, først i 2020, nei, da påstår han noe i to brev, og så plutselig, 4 år etterpå, ja, da kommer han, da har han skiftet mening igjen, altså, har de ikke at du har at det etiske regler, disse her idioterne? Nei, de er lavmål. Ja, det er lavmål, for det er jo han Toralf Haver som angivelig skal ha kona jobbe hos sjef, ikke fylkesmann eller statsråd, det ikke går til å være noen sånn sjefstilling der, Anna. Så vet, disse her folk med dårlige moral, de infiltrerer faen meg over alt. Mhm. Det skrev meg da. Ja, og det her er et samfunn som folk setter sin lit til. Ja. Det er det som er, og de som på en måte sitter i posisjoner der, de styrer jo hele det samfunnet på deres fylkesnivå, men kontaktene deres blir jo mye større. Sånn at på sikt så må de jo gå ut over grenser, og så blir de jo kjent med andre fylker, og så ordner de avtaler seg imellom. Eller så trenger de faktisk ikke å ordne avtaler seg imellom, for at de har samme ideologi. Nei, kommunen har bestandig rett. Ja, men det er folket som har plikter, og kommune, næringsliv og politikere har bestandig rett. Vi må ha noen til å styre oss. Du kan si det sånn at jeg tror at alle advokater er mer eller... De er veldig tru mot systemet, mot staten, mot dette her. Altså, de er veldig systemtru, for de er en del av systemet. Og så ser jeg også at disse her dommerne, en stund er de dommer, så er de advokater, og så blir de dommer igjen. Så en dommer er jo akkurat det samme som en advokat, på en måte. Bare at han har en annen titel, han blir dommer. En del av dem. Nå skal jeg se for deg det her. Når du ser alle de kontraktene og avtalene som alle kommuner, fylkeskommuner og stat har inngått, hvem er det som har laget oppsettet på de kontraktene? Ja, det er vel staten og politikere, lovverk eller justis. Jeg kan ikke de detaljene. Det er advokater. De har advokatbakgrunn, for de skal sikre seg og lukke igjen på en måte alle, sånn at det skal bli en god kontrakt. Ja. Så det er advokater som står bak de fleste, 99% av alle kontrakter, så er det noen med advokatutdannelse som står bak. Ja, du kan si at det er to delte der, sånn som jeg oppfatter det. Hvis det er to private, Så twitter han, og så krangler han noe. Da er det en ting. Da kan det være 50-50. Men hvis det offentlige er involverte, sånn som i mitt tilfelle er jo kommunen og statsforvalteren, da er jeg dømt til å tape. Ja. Men du kan få litt, hvis meg og deg hadde røget ihop og hatt hver vår advokat, så visste du, da hadde den som hadde hatt den beste advokat, den beste argumenten, og så hadde jeg sikkert vunnet. Men med en gang det offentlige er, da er vi dømte til å tape, da er det teaterspill, hele greia, sier de. Ja, men det stemmer jo. Samme er det hvis du på en måte har en straffesak mot på en måte politiet eller staten, eller noe som er med å svikte staten, så har du jo tapt før du kommer inn i retten. Ja, du har det. For det ser jeg også med politiet. Når politiet spring etter en kjeltring, eller en morder, eller en kjeltring, eller en bedrager, sant? Og så er pustet pekt ut en, og så viser det seg at det var feil, så er de så fortelig æret, de går ikke tilbake på det, derfor er det så mye justisbord i dere.
Ja. Ja. Og sånn har det jo vært i tiårsvis. Ja, og det har ingen tenkt på. For det er så nedverkende. Oi, vi har vist gjort noe feil her. Og det oppdagte jeg første gangen i 2014, da når jeg ble anklaget skulle true henne og halvannen måned før, og ja, de skulle presse dette, og de skulle presse eiendommen ifra meg, men jeg var bare, hvis dette jeg ga ifra meg rettighetene, så skulle hun trekke politisaken. Da sier jo jeg det til han politien på Sola, at jeg trenger en politi med økonomikompetanse, for det har tydeligvis ikke du. For han var sånn en, han jobbet i Europris, så kom han inn i politiet på grunn av han fikk, skulle jobbe litt i politiet, for da fikk han sånn tidlig pensjoner ut. Så jævla idiot politi var det. Så sier han det til meg, nei, for akkurat samtidig så gikk den der han ankesaken til aktersaken, Fred Ingebrigtsen på Stavanger, gikk akkurat til høsten 2014, når min sak var, jeg holdt på. Så sier han, nei, alle politier med økonomikunnskap jobber med den saken nå. For det at, hvis de tapte det, så kunne det vært å påføre staten så mye penger i erstatning. Så da var de var mer, altså konklusjonen med det, det var jo at politiet var mye mer opptoken av å forsvare sine, hvis de har gjort en feil, så var de mer opptoken av å forsvare sine feil. Eller avdekke andre kriminelle handlinger, så jeg ser deres jobb. Mm. Så det har litt med ære å gjøre, at de var livredde de skulle bli tukket med buksene nede der. Det er sånn jeg oppfatter det nå, min oppfatning nå. Så det er så feil konstruert dette her, at det er skremmende. Og det ser du jo nå... Det som du ikke tenker på, Arvid. Ja? Du har tatt på deg, du har hoppet inn i et skuespill av egen fri vilje. Nei, jeg har tvinget inn i det. Det er ikke jeg som begynte, det er jeg har bare forsvart meg, det er derfor jeg endte opp i dette. For jeg koter ikke folk står og pisser på meg, altså, det koter jeg ikke. Nei, du forsvarer den juridiske personen Arvid Gimre med rettssubjektet. Ja. Og ikke Arvid Gimre som menneske. Så du er inne i på en måte det er skuespillet, der alle skal på en måte drive et selskap som er tedelt, men som de ikke på en måte har lov til, som de ikke har full kontroll på selv. Det er jo derfor du aldri har muligheten til å vinne så lenge motstanderen enten har med stat og kommune eller en større aktør i skuespillet. Ja, det er jeg fullt klar over. Jeg tror ikke heller jeg kan vinne frem, men jeg kan i hvert fall sette fokus på det og gi dem motstand. De møter motstand. Jeg kommer til å kjempe helt til det satt. Og for det at de å få det fokusert på, for det er en jævlig belastning på dem, for det at de hadde ikke holdt på med dette, du kan ta ned YouTube-kanalen min og ta ifra meg datautstyret hvis de ikke brydde seg. De er livrette det jeg holder på med. Ja, ja. Jeg har vært der selv. Jeg ble jo frastjert datamaskiner og harddisker og alt som er. Ja. Og da var det ikke bare de videoene jeg har laget og alle filmingene og intervjuene, men de tok beslag i alle filmer og bilder fra barndommen, fra ungene, alt jeg hadde. Så de har slettet hele livet, det tidligere livet. Så det er litt av skuespillet, for det, liksom, det har vært med på en kriminell handling. Ja, de for de mest opptok av det å dekke seg selv. Ja, det er kun det. Ja. Og etter det så tenker jeg at, vet du hva? Det her er et spill jeg ikke vil være en del av. Ja, men jeg går ikke på vei ut der. Men liksom, jeg skal ikke, jeg må bare gjøre det på liksom, jeg må ta det pø om pø, og så da vet jeg med meg selv, jeg har prøvd, men jeg nådde ikke frem. Så, men nå ser vi jo, altså det er tegn nå, for det begynner nå, så du den der kommunen i nord der som tapte noe i Høyesterett. Så det begynner nå, jeg tror, vi er ikke sikre, men Norge er jo så overrepresentert i disse menneskerettsdomstolene, brutt. Så jeg tror det at de begynner nå i et nærvåkne, at de avslører seg selv,
at hva skal Littland Norge gå på så mange tap? Hva er det så mye folk? Tenk på Littland Norge med så liten befolkning. Hva er vi så overrepresenterte i menneskerettsdomstolen? Og det er jo et vanskelig nåløye å komme gjennom der også. Så vet, der er så mye, der er så mye brudd på menneskerettigheter. Det er ingen som aner det. Nei, og når folk ikke står opp imot ulovlighetene, så våkner de til diktatur, i diktatur. Ja. Og det er jo det rett før, det er jo rett før her nå. Og du kan si det, når du tenker på det, at jeg ser i alle fall, min oppfatning er at jeg ser samling med så mye selvmord som er i dette landet. Spesielt mannfolk. Og du ser hvordan det offentlige herjer og dette her. Og det, da jeg tenker, de har mye blod på hendene, mange av disse her folkene, på grunn av de er så systemtro. Altså, for de ser deg ikke. Og det kjørte jeg, han der bobestyreren som jeg hadde noen 20-20'ene, det var jo avslutning da. Og det er jo en, jeg skrev en bok om han også, men han, og da sa jeg at det er ingen som sitter med meg. Dere kun sitter systemet, i håp. Jo, ja, jo, han skjemtes. Så sa han, det er en person. Tenk i alle folk og der jeg var borte nå. Det er en person, og det er hun damer i Kjennemsfokten, som ringte til meg den 1. mars og fortalte meg, for da pratet vi på og prøvde å skrive her, så så hun det at mine skriver lesevansker, sikkert derfor jeg ikke forstod alt, og så ringte hun og sa jo det er mye enklere å snakke og prate. Ja, sa jeg, det vet jeg. Og da løste vi alt på under en halvtime. Da forstod jeg det. Da først da forstod jeg hva som hadde skjedd. Og hun forstod, mens hun sier, jeg kan ikke du gjøre, nei, hun tårte ikke, hun kunne ikke gjøre mer, eller sånn og sånn, hun hadde gjort mye, ja, men liksom, de ser, noen i det offentlige ser galskapen, men de kan ikke gjøre noe med det, for da blir de hokkestappen. Og det har jeg hørt om før, jeg har hørt før om folk som har avslørt, altså alvorlige brudd, i systemet, både ikke namensfogt eller i dette her andre statlige og offentlige systemet, så får de pinene sparken etterpå. Ja. Ja. Eller så blir de enten flyttet opp eller får sparken. Nei, du får ikke ærlige folk opp i systemet. Nei. Det er sant. Nei, det er kun jævlene. De skal ha de jævligeste av de jævlige på toppen. Og det er jo også du leste i politiforum det, at det når politiet var tok, det var noe galt, så fikk de ikke reprimand, de fikk påkjennelse. Ja. Ja, så det er derfor systemet blir litt etter litt galnere hele veien. For du kan, for det, du tenker deg at du har en gruppe med ledere gjennom på 10 mann en plass. Ja. Så kan du ikke ha en leder så ærlig, ha moral, det, for han, de må være like, de må være like sinne når de ser på toppen. Ja, men det går fortere og fortere, skjønner du, for jo større den gruppa er, ja. det er jo som et hierarki, så alle jobber jo hardt for å på en måte tilfredsstille sjefen. Ja, men nå leste jeg en artikkel i SR Bank. Der var det 10 sjefer inne i SR Bank, og de hadde 45 millioner i lønn sammen, altså i snitt 4,5 millioner. Altså ledere, ikke toppsjefen i SR-Bank, men andre ledere. Og da tenkte jeg med meg, ja vel ja, da har dere rekruttert noen av de jævligeste bøtlene dere har, så de får sjefstillinger. Altså, før så halshøpte de jo folk og drepte de på den måten, men nå bruker de lovverket. Penger og våpen som penger og loven ja. Som makt. Så de verste bøtlene nå er i SR-Bank, og det er for min oppfattning, nå har jeg 10 års erfaring med SR-Bank, og det er jo SR-Bank som også er skylder i at min konkurs tok 6-7 måneder lengre tid. Men det, han røpte seg jo litt, jeg ville ha det skriftligt, og da han sa på, nei, jeg skal ikke henge ut noen syndebok her, men han sa det jo. Og, men så sier han det, så fikk jeg litt på glattisen igjen nå, så sier jeg det til han at, jo, men det var ikke bare SR-Bank, sier han da. Han motiviserte seg litt. Og SR-Bank, de dublet jo renter min 14 dagers varsel i 2015, og de lekkasje. Og det som er veldig interessant med SR-Banken også, det er jo det at de er jo så sterkt involvert i denne advokatskandalen. Jeg har en kompis, så han førte over penger ifra Handelsbanken i 3 omganger,
Og da møtte han fysisk opp i Handelsbanken, for det var så store beløp han skulle prøve. Og førte deg rett over disse her bank. Ja. Og det er nå i 2024. Så tenker jeg på når vi holdt på med dette her, å kjøpe gull og sølv i Schweiz i mars 2023. Så til begynnelse med gikk jo dette godt, så var det andre også ville gjøre dette. Og da sette SR-Bank seg på bakbeina, og så var det nei, fikk, det var svindel, og det var ditt, og det var datt. Og bare nå, jeg får ikke betale, jeg får ikke sende over penger en gang til å betale lagerfien min en gang av SR-Bank, fordi de har så mye mening. Så små pissebeløp får vi ikke sende ut av landet, eller får vi bestemme over. Mens andre kan komme og sende millionbeløp over til SR-Bank. I Handelsbanken, ingen stiller et jævla spørsmål. Ja, for de er involvert i skandalen, for det at... Ja? Det er jo grunnen for at SR-Bank tjener penger. Han her, Austal, jobbet jo 10 år i SR-Bank. Yes! Og så sa han i noen kontrollsleder for kontrollnemnd, eller hva det var, i Sandnes Sparebank, frem til, jeg vet ikke hvor lenge tid det var. Så de er så infiltrert i dette her greiene at det er nivst. Ja, men tror du det er noen som kommer til å sette seg inn i eller kreve en etterforskning av hele saken? Nei. Nei, for da rakten jo hele hierarkiet deres. Ja, det gjør det. Både banken og advokater og andre, det kan gå til henne at det er dommere som har latt seg friste, politifolk som har latt seg friste med en god avkastning, fordi de er jo ikke noe liker dem enn alle andre, og det legger du merke til. Hvis de skal ta deg for å gjøre en kriminell handling, så bruker de flere lovbrudd selv for å prøve å ta deg. Men det som er viktig her, Ola, det begynner å snakke om, at det er flere snakker om dette her. For da begynner for noen i banken vil føle skam. Noen vil skamme seg over dette. Det er jo noen få folk som har skam ennå, men det er jo noen som ikke eier det skam, sant vel? Men til mer det blir snakket om det, og fokusert på det, til verre blir det for de å holde på med dette. At det får, folk gjennomfører det, tror jeg. Ja, men folk er så godtruende, så vet du hva, når saksbehandlere i banken sitter og spør hverandre og lurer på hvor pengene kommer fra. Ja. Og der alle kikker dumt på hverandre, og så rister de på henne. Nei, det vet jeg ikke heller. For det er mye penger de låner ut, så de kan ikke låne ut andres penger. Nei. For det lånes ut mye mer penger som eksisterer. Ja, folk bryr seg ikke. Folk bryr seg ikke. Det eneste folk bryr seg om, det er hva de selv får, at de ikke blir lurt på 50 lapp selv. Da setter de himmel og jord bevegelser. Men om de lurer naboen for 2 millioner, det bryr de seg ingenting om. De ble så selv fokusert alle. Men det som er positivt, det som er det mest positive nå, ser jeg, det er det at denne advokatskandalen så ruller i Stavanger med den lånegreiene der. Det vil gjøre en oppvekker til veldig mange folk, for de vil se at det som både meg og deg har sittet med, trodde det var et system som skulle, du trodde det var huset ditt brann, så trodde du det var et system som skulle hjelpe deg. Ja, sant vel? Når jeg ble utsett for økonomisk utpress, så trodde jeg det var et system som skulle hjelpe meg. Så jeg fikk jo betalt skatt, eller du også betalt skatt. Vi trodde jo at vi levde i et civilisert samfunn, eller det var mekanismer som slo inn når du ble utsett for noe. Jeg oppdagte at det var ikke det, du oppdagte det, det var ikke det. Og så har vi heller oppdagt at det som skulle være en mekanisme for å hjelpe oss, de er faen en del av svindelen deg også, sant vel? Ja. Det er så perverst, det er så perverst. Og det er så gale, og det er derfor de må si at vi er syke, og vi er konspirasjonsteoretikere, fordi altså, vår troverdighet må ikke komme frem, for da avslører vi jo hele skiten. Ja. Og hvis de ikke biter på og så sier at det er konspirasjonsteori, nei, da bruker de ordet ekstrem. Nei, for det har de jo brukt i mitt tilfelle, og det er som er ekstrem. Og så sier jeg det at hvis det er som er ekstrem, som vil ha tilbake friheten, ja, så må det jo være noe feil. Hvis dere er så ekstreme at dere skal holde meg totalt under kontroll. Ja.
ta fra meg friheten, tvinge meg til å drive et selskap som ikke er mitt, tvinge meg til å betale skatt, tvinge meg under deres egenskapte lover og regler for at dere skal få lov til å sitte med makta. Ja. Nei, du må tvinges tilbake inn i systemet. Ja, men... Jeg har klart meg 10 år utenfor systemet. Jeg klarer meg selv. Du vet, jeg som er umyndig. Selv om de prøver å gjøre meg umyndig. Ja. Ja, fordi jeg er redd at noen skal ta etter deg. Altså, det er jo derfor de er livredd. Det er derfor de må ta ned. Altså, folk som kan tenke her selv. Sier en bjellesau, sant? Mhm. Han er livsfarlig, for at hvis en mann gjør det, så kan plutselig 2 mann, 3 mann, 10 mann, 20 mann følge i hans fotspor. Det er jo den metodikken de er livredde. Ja, men det er for sent, fordi at utifra all den motstand de har gitt meg, så er det flere som følger med, jobber på avstand. Vi vet ikke hvem. Jeg har ikke peiling. Ja. Men for 10 år siden så var vi kanskje en gruppe på en 20 stykker som så det her. Ja. Det var bare jeg som gikk videre, jeg og kanskje ei til, det vet ikke jeg om hun fortsatt har hoppet av lass eller ikke, men det eskalerer på mange forskjellige måter, og nå er det langt over 1000. Ja, du kan si det at de som virkelig får følt på kroppen dette her, det er ikke noen vei tilbake, det er ikke et alternativ å gå tilbake. Sant, for du ser at vi ser jo hvor skuter er på vei, sant vel? Ja. Ja, og det er ikke et alternativ for meg. Og derfor så må vi, det er nå vi har et tidsvindu å kjempe imot dette, og gir de motstand mest mulig, så er det godt, og klarer han det ikke, ja, så vet jeg, den prøvde å gå livet tapt, ja, så gikk livet tapt. En vet i alle fall selv at den prøvde, den var ikke feike, den var ikke det der som kalles for fordelsfolket, som spitalen snakker om. For det står som faen, og du satser alt, at for det du tror på, den oppfatningen du har, den står du inne for. Og livet går ikke tapt, fordi at med en gang du gir slipp på litt av det gamle livet, så får du bestandig noe nytt. For hvis du har hendene full av skit og kunne ha tenkt deg å ha noe frisk noe, så må du faktisk gi slipp på noe for å få plass til noe nytt. Ja. Hvis du går med favnet ved i hendene, og så tenker du, granved. Ja. Og så ser du, den her er frisk bjørk, jeg vil heller ha frisk bjørk, for det brenner jo, det er jo bedre energi, det er jo mye bedre enn sure, råtne grana. Ja. Hva må du gjøre da? Jo, du må faktisk ta sjansen og gi slipp på det du har for at du skal få noe nytt og bedre. Ja. Samme er det med dagens situasjon og livssituasjon. Hvis du skal ha det bedre, så er det det at for å få det bedre, så må du gi slipp. Ja. På det gamle livet, og det gjør du. Nå får du jo, du er jo heldig, for du får jo hjelp av kriminelle, både i advokater, politiet og offentlig sekt. Du får så mye hjelp av dem, i form av motstand. Det at du gir slipp på alt det her raske deres, så finner du din egen vei. Du kan si det sånn, ja, men jeg har lyst, det ser jeg litt med meg, jeg må forstå alt, jeg er litt treg i hovedet, ikke alltid forstå, men jeg skal ha detaljene, jeg skal vite hva de bakomliggende grunnene er. Og nå prøvde jeg igjen på fredag, så ringer jeg og spør til en politiadvokat, for jeg må vite hvordan det går med hva tid de kommer til datautstyret. Jeg må få vite litt der, for det er at de hendler jo første saken, og så har jeg hatt innsyn, og så opprette den igjen, og så bare jeg må få nytt innsyn hva for de oppretter den, og det har jeg ikke fått. Og det er jo nå, det var 8. mai. Jeg begynte i april, og nå har jeg holdt på i flere måneder med dette. Så tenkte jeg at nå må jeg ringe denne politiadvokat, for nå må jeg vite rettigheten min, og så jeg ikke forstår skriftlig, så får de muntligt forklare meg på et nivå, sånn at jeg forstår. Så ga jeg beskjed til hun der på politiet der. Så nei, en politiadvokat skulle ringe meg opp på fredag. Så jeg gikk og ventet i 2 timer, og så ringde jeg opp igjen, så var det jo sikkert litt gretten, hun som jeg snakket med da, for det at
hun kjente meg igjen, for det at hun hadde sendt en e-post til en politiadvokat skulle ringe til meg. Så det virker som politiadvokaten her i her heller tør ikke ta kontakt med meg. For de har jo opplysningsplikt, de kan ikke bare... Og det er også en sikkert en regel og lov, hvor lenge kan de holde på med sånn en sak gående uten å gi meg informasjon og holde tilbake? Jeg trodde jeg hadde innsynsrett, for jeg fikk jo innsynsrett etter første gangen da Sola kommune anmeldte meg. Og så, på dette med at jeg skulle ta datautstyret fra meg, så var jeg og så henla politiet, og da fikk jeg automatisk innsynsrett. Og så fikk jeg brev rett etterpå, jeg hadde vært sittet, eller nå hadde de tok opp saken igjen. Men da sa de det at jeg hadde rett til å få se det dokumentet, men det har jeg ikke fått, det siste dokumentet. Hva er det nå de har funnet på, tenkte jeg? Jeg må jo vete hva bodparten holder på med. Det som er litt pyton, eller det som er litt... som er så enkelt å avsløre dem på, det er at det får ingen konsekvenser for dem. Men hvis du ikke har levert innen tidsfrist ja. på saken din død. Du kan si det at menneskerettighetene, 29. januar i år, så gjorde jo jeg et innsynsbegjæring i sentral strafferegisteret i Oslo. For det at jeg fant ut at det var så mye politianmeldelser mot meg, som jeg ikke visste om. Så gikk det, og jeg har 30 dager på oss til å gi deg det. Så gikk det da 14. mars, altså en måned og 15 dager, så får jeg et brev fra Kripos. De gir meg full innsyn i dette. Og de til og med skriver saksnummerer til meg og sånn, så sender jeg det over til Stavanger-politiet. Ikke faen om de vil gi meg. Og så får jeg et skriv ifra at jeg måtte grunngi meg og sånn. Jeg forstod ikke det der. Og så begynte å prate om jeg hadde fått meg advokat. Jeg måtte holde meg til advokat. Jeg bestemmer hvor jeg skal bruke advokat. Jeg er min egen advokat, det kan jeg på å si. Så jeg må sette meg inn i saken og selv. Jeg kan ikke øvelde det til advokatene. Det er jo jeg som lærer opp advokatene, for faen. Han der advokaten min behar meg, han visste jo faen ikke om arkivforskriften en gang. Oversiktslisten, han nettopp gir på skolen, for han ikke lærte det engang. Så her skal jeg drive og lære opp advokater, så jeg skal forholde meg til noen som faen vet mindre om ting enn meg selv. Nå tar seg Per av disse politiene. Så skriver han da, og så tar jeg kontakt igjen, og så sier jeg det at på grunn av mine leseskriver, skal jeg ikke forstå dette som jeg snakker med dere. Og si han politien der, den som setter seg mest inn i saken, så mener jeg det mest logiske å ha han. For det at du kan ikke forholde deg til forskjellig, for du skal forklare historien fra begynnelsen. Hei, du må jo ha en politi som du vet som har sett seg litt inn i dette, så han kan skrive et brev til meg. Ikke faen om han ringer til meg. Så får jeg et nytt skriftlig svar ifra han. Så de drenerer og drenerer, de bryter alt det ser av regler, menneskerett, og håner deg på en måte. Ja, det er jo sånn det har vært i all sin tid, og det er jo derfor de trenerer, men det som er at det, før eller senere så kommer det opp imot dem. Ja, men nå var det jo han der politiet... Nå var det jo han der Oslo-politien som gikk ut og fortalte, og når jeg delte den artikkelen der, så ble jo den artikkelen spermet på Facebook med en gang, og så så jeg Steigen tok han opp. Det politiintervjuet der. Så da delte jeg han igjen. For han forteller jo hvor galt dette her var i Oslo med politiet. Ja. Ja. Så det er jo folk som begynner å bli så fucked up nå. Og det så jeg på Dokument TV også nettopp med en journalist. En svensk dagbladjournalist. Så hadde sagt opp nå i Sverige. For det at hun fikk ikke lov til å skrive noe. Hva sa hun måtte... Det hun skulle skrive, måtte hun se det gjennom redaktøren sine øyne. skal du være journalist, men du skal bruke oppfatningen til en annen person? Det ble jo helt umulig. Ja, nei, men det, alt skal filtreres gjennom redaktøren, for at det er ingen som skal på en måte få den muligheten. Ja, jeg vet det. Jeg visste det før journalister så opp, den som går for meg for lenge siden.
og sagt hos dette at det er redaktøren som bestemmer ditt, og redaktøren datt, alt det der. Men de tør ikke si det. De tør ikke si det, for de er feike. De tør ikke ta kampen. De er redde med å miste jobben. Det er så trist. Det er gode journalister, men det er jævla redaktørene og sånn. Som sitter med makt over alt. Jeg husker det så godt da, når i den volds, i den, da når jeg er utsatt for vold, da Olav var der knekte fingeren på meg. Ja. Da hadde jeg en del journalister som ringte fra bransjeblad. Altså ikke vanlige medier, men anleggsblad og sånne ting. Og spurte rett om dette her. Og de hadde så lyst til å skrive om det. Men jeg husker en som ringte tidlig til morgenen til meg, liksom før. Liksom, men noen hadde vært i kontakt, for han hadde lyst til å intervjue meg, og bla bla bla. Men så sa han, det er ikke sikkert jeg får saken. Men for det er redaktøren som bestemmer det. Ganske riktig. Han fikk ikke saken, og han som skrev om det for det aviser der, han tok ikke kontakt med meg engang. Nei. Sånn vel. Så der skulle jo selvfølgelig sannheten skulle duttes ned. At de skal kontrollere hva versjon som er skrevet rundt forbi. Altså, det er derfor jeg sier det, media er brandslukkere. Altså, der skjedde det en hendelse som de måtte skrive om. I plass til å prøve å få fram mest mulig fakta og historien, så er det hvordan kan vi skadebegrense dette? Hvordan kan vi dysse dette mest mulig ned? Riktig. Det er den koden der jeg har sett nå. Og jeg vet det var journalister, jeg tror det var for Stavanger aften, og det var en som ringte. Jeg tror det var den gangen der. Og så ber jeg alltid om å få lese korrektur, på grunn av at hvis det blir feil gjengitt et eller annet, så tenkte jeg, når jeg uttaler meg, så vil jeg lese korrektur på det. Og jeg leste korrektur, og alt var jævla bra skrevet. Men kom aldri på trykk. Kom aldri på trykk. Mm. Sånn at det er... Ja. Det er jo derfor det er flere som har startet selv. Ja. Men de har på en måte blitt uttenkt som konspirasjonsteoretikere. Reset måtte jo skifte navn til... Ja. Ja, ja. Du er høyre ekstreme, du er narsist og rasist og konspirasjonsteorier, og jeg er jo det verste av det verste, jeg er jo til med barnemishandlere, sånn at det, når du bare lar det prelle av deg, for folk er den oppfatning, de tror det de vil tro, sant vel? Om du setter jo et rykte på en person, om det er aldri så gale, og det faller på sin egen urimelighet, hvis de har lyst til å tro på det narrativet, så tror de på det narrativet, så enkelt er det bare, altså. Du må komme over den barrieren at folk får... Jeg vet hva som er sant, og hva folk rundt måtte mene, det driter jeg i. For det klarer du aldri å kontrollere likevel. Forstår du? Mm. Ja, men det er sånn det er. Ja, sånn at så du, for før så brydde jeg meg om alt, men nå bryr jeg meg ikke om en dritt, alt jeg får seg. For jeg vet... Jeg kan detaljene. Jeg vet fakta. Ja, det er samme med meg. Ja. Tidligere så var jeg sårbar på det meste og hang meg opp i små detaljer. Ja, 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 jeg går. Ikke betyr noen ting i hele tatt. Men det som har vært den største utfordringen, det er å se hvor infiltrert og hva metoder de bruker. Og det så jeg bare nå i lagretten. For det, da når... Du lærer så grevlig her, jeg har aldri lært så mye som jeg gjør nå. For da vi begynte å sende opp, den tingretten, det var jo helt bananas. Det var jo, jeg sette jo ikke opp et skriv selv, det var jo gode namnsfolk som sette det opp, det var jo bare tull, for jeg trodde jeg skulle i retten og snakke, men det var jo bare papirrettsak. Og så nå når vi skulle i lagretten, så tenkte jeg, nå skal vi gjøre det riktig. Da fikk jeg en første ende hjelp av meg, og så fikk jeg advokat, og så skulle dobbeltsjekke det, og sånn, så trodde jeg at, ja, nå må det være godt. Og så var jeg ikke sta nok, for jeg ville hatt med i begynnelsen, jeg ville alltid ha med et utspring fra noe, hva for noe skjer. Det var sånn jeg gjorde når jeg var i forliksrådet. Da er det liksom, for at jeg var dommer selv, jeg må vite begynnelsen, for når den hendelsen oppstår, så er det alltid en bakenforliggende grunn, og det er viktig å forstå. Er du enig? Ja, absolutt. Ja.
Og det, nei, og nei, det var støy, og det var ditt, og det var datt. Nei, vi måtte angripe sånn og sånn. Det var feil det, og feil rettsobjekt, og det var alt sånn noe. Det skulle vi fokusere på. Tapte på alt. Så men jeg tror det, jeg har jo oppdående, han, det ligger jo ikke offentlig det lydbåndet som jeg tok opp, da han hjelper med Høyesteretten, da fikk jeg følte jeg fikk det jævla godt forklart der. Hele hendelsen var løpet. Så jeg har jo, men de ligger ikke åpne, men det er noen jeg sender løpet til, det er sånne, så jeg, ja, det er ikke hvem som helst som får høre av det, for jeg kan ikke legge det ut offentlig, men det er til hjelp til folk, kan du si. Jeg ser mailen din er fort, jeg får ikke sende mail til deg lenger. Nei. Det er jo, jeg har bare sånne enkle mailer, sånn gratis mailgreier. Kan du ikke tøpe av de og så begynne å suttle på, eller er de... Hvis du tøper, det er ikke bare plass da, alt jeg på. Det er sikkert han er sikkert full. Ja, det kan godt hende. Den blir veldig fort full også når jeg først begynner å bruke mail. Ja. Så nå i siste så har jeg ikke hatt tilgang til mailen, for den ble full, og så har jeg ikke tatt meg til å ordne nytt. Ja, og jeg trodde du kunne bare bruke den, bare tømme den du hadde, og så gi mer plass der, og du bare slettet det de gamle mailene, trodde jeg. Ja, det forandrer seg hele tiden på mail. Ja. Så det, og så tenker jeg, ok, det mener jeg gir mer og mer slipp på den juridiske verden. Ja. Nei, det, jeg merker det veldig store problemet å kommunisere på Messenger også. Altså, det er så mye underlig som skjer med noe på Facebook og Messenger, og det blir slettet og det er ting. Til og med kommentarer på YouTube blir slettet, sier de. Ja. Og filmer, jeg kan ikke følge med på filmerne mine heller. Noen filmer, så blir det, noen gir de beskjed de tok ned, og så får jeg klage, så kommer de opp igjen. Men jeg har ikke kontrollen på det. Nei. Så der er en kjempesensur som pågår nå. Ja, det er det. Ja. og det la jeg jo merke til jeg også, for de ville jo mange av de videoene jeg laget tilbake i tid, har de prøvd og så lagt ned på en måte. Ja, men de gjemmer litt, det er sånn algoritmer liksom, så ingen som ser det. Jeg tror det at de fleste må søke meg opp, jeg tror ikke med det, altså. Så egentlig, Facebook, det beste med Facebook, det er grunn av en dagbok. Du kan gå inn og se hva du opptok denne dagen for 5 år siden, 10 år siden. Det er grunn av det beste til. Det har ikke så mye hensikt, det er ikke så mange som ser hva du legger ut lenger. Nei, det tror jeg ikke heller, for nå har ikke jeg vært så aktiv i det siste, og jeg ser at det er ikke noe mye som skjer på... Eida. Kommentarer og sånne ting, og det er de samme, og jeg tenker at, vet du hva, det er bare et tidsspørsmål for at de på en måte kaster alt dem og tar noe andre valg og lever av det de selv skaper. Ja, men det er jo min måte, jeg kommuniserer jo ut på den måten til de folk, for jeg vet det er noen som leser det jeg skriver med lupa. Ja. Ja, men det er jo perfekt. Det er perfekt måte å gjøre det på. Ja, jeg vet. Det er ikke mengden, bare jeg treffer de rette personene, Anna. Ja. Det er jo derfor jeg fikk nettopp. Jeg kan ikke se noen annen sammenheng av hvorfor jeg plutselig fikk et brev ifra en advokat. Havet på dette her nå at nå plutselig skylder de med penger, for jeg tror de er litt redde for denne saken innenfor avtaleloven paragraf 36. Jeg tror ikke de har lyst til det. Ja, men har dere en avtale da? Så lenge de ikke vil ha forholdt seg til en, så er det bare å si at nei, men vet du hva, bygge er ditt. Ola, jeg har en muntlig avtale fra 1999. Så jeg gikk inn med Olav Stangeland. Så sier Olav Stangeland det at vi må ha noe skriftligt også her, i tilfelle en av oss skulle falle ifra. Og det er jo riktig. Så skriver han får sin advokat, her var det sendet en advokat, og den er på 6-7-8 punkter. Så leser jeg disse punktene, skummer jeg gjennom det, tenkte jeg, ja vel, ja, men sikkert, det er jo advokat som skrev det, Olav Stangeland, som stander for dette. Jeg tenkte, det her står med små skrift, det er ikke,
Det helt god greie. Så så jeg da, punkt 4, der står det at vi skal jo jobbe begge to aktivt og føre denne løa tilbake igjen. Og det stemte jo med den myntlige avtalen. Og så står det på punkt 6, tror jeg det var eller 7, at vi setter løa, hun var taksert til 3 millioner, men vi setter den i 500 000, og der beskriver han også det at jeg må betale skatt av de 500 000. For det var det derfor de sette ned verdien på henne. For jeg hadde aldri selgt en bygning med 3 millioner og 500 000, hvis det ikke var reelt. Men det var på grunn av skattemessig så måtte vi gjøre det sånn. Og dette står i avtalen. Så de to punktene der, de slukte jeg rått. Og det der, men advokater nå, så står det der, det påkostninger, tilfallet, Olav, og der står jo en del andre ting også, men jeg velte bare å hoppe bort over det, for det jeg trodde jeg var, hvis jeg da vel skulle kunne stå der, altså, jeg tenkte ikke så mye over det. Nei. Og da har du det at en myntlig avtale er like bindende som skriftlige. Og da kan jeg bevise hvorfor jeg mener at det er det myntlige avtales riktige, for det at hvis ikke jeg aldri skrevet dette, i den andre avtalen. Og så har du den avtalen, paragraf 36, der står det jo, for den brukte jo dotteren min, altså, hun brukte den i 2015 på en avtale som skrev den i 1989. Sant? Så gikk hun mange år tilbake igjen. Men det de gjorde, de produsert, for avtalen var ikke urimelig, men de prøvde å lage den urimelig, og da prøvde de med to ting. De prøvde å lage det til at en erklæring, en fabrikert erklæring fra 2007, der de påstod at det var hun og hjelpeverken som hadde skiftet mening, mente det at dette her var en, skulle være hennes, hun skulle overta noe 18 år, og det var sånn og sånn, og det svinte. Hun skrev en løgnhistorie. Og så lagte de til det at også denne politisagen, at jeg hadde besøksforbud, at jeg hadde vært og truet henne, og bla bla, jeg skulle overta kjelleren. Så lagde jeg en sak der også. Men den saken der, den fokuserte vi aldri på. Derfor så ser jeg den står i dommen. Hadde jeg vært i dag, så hadde jeg aldri godtoket det. For i dag så har jo jeg rettsforlik der at hun Linda K. Reknes var med på dette. Hun skriver jo, det var ikke formålskjeden jeg sitter i ettertid. Så jeg innrømte at det var falskt, det i 2014. Men det henger med i dommen. Og så er det en annen vesentlige ting de også glemte. Før dette, så brukte jeg advokat Havar og betalte 25 000 kroner for å lage til tre forslag. Det handler ikke om det at ikke jeg ville gi fra meg Aron. Det handler bare om det at jeg kunne ikke gi, jeg har nettopp bygd hus til henne, og alt det helvede du har gjort, jeg vil ikke gi henne ifra, bare gi henne ifra meg. Så det at hun kunne løst meg ut, eller jeg kunne løst henne ut, ja, vi bringte på bordet tre avtaler. Det kom heller aldri med i rettssaken. Det også gjorde de en feil. For det var jo en fordel for meg, at jeg prøvde jo før vi havnet i retten, så prøvde jo jeg å løse saken, at hun skulle overta. Det var ikke det det handlet om. Men hun ville ikke. Hun skulle ha det gratis. Og samme var jo i lagrettet nå, når hun anket tapet i tingretten. Så sier jo jeg det til dommeren. Dere setter en pris på dette, så får vi slippe denne konflikten. Da fikk hun hett også, så trekker hun saken. Ja, for hun hadde ditt penger. Nei, men da måtte... Ja, ja, og det er greit nok. Og det var da jeg måtte sette en plass, den advokaten min første plass. For når vi sitter i den rettsmeklingen, så sitter jo hun der, han gjeit av en advokatfullmektig og sier det at jeg måtte gi noe. Nei, sier jeg, skal ikke gi en centimeter. Her er det sånn og sånn. Enten kjøper jeg henne ut, eller kjøper hun meg ut, og så får vi dommerne til å sette en pris på dette. Det er kun det sporet der som nytter. Og da trekker hun saken. For det tårte ikke hun. Så det var jo hun sur av hun der advokat som jeg hadde, og hun skulle jo da, sier hun skulle ha 60 000 til advokat, for da måtte jo de, når hun trekker saken, så må jo de betale advokatutgiftene mine. Ja. Og så sier han lagdommeren det at, nå bruker jeg ved. Så halverte hun den her i 30 000. Og så får jeg en rekning etterpå på 30 000 i tillegg.
Ja, sånn vel. Og da hadde de hatt over 100 000 i tingretten og sett seg inn i saken, og skulle de pike der, skose. Altså, jeg har fått så forakt fra advokater, du aner det ikke. Det er noen blodtørstige jævler. Ja. Ja. Og de eier ikke moral. Og hvordan de har fått disse herrene advokatbevilgningspapirene, skoledannelser, dette er faen ikke klipp og lim om de er kjøpte eller knulte til seg, jeg vet ikke. For der er i alle fall ikke, de har ikke moral. De har sikkert lært hvordan de skal være bødler, rett og slett. Jeg vet ikke, men jeg er så skuffet av disse advokater at jeg har ikke respekt for en av dem lenger. Nei, det forstår jeg jo godt. Ja, for jeg avslører den ene skandalen, ikke den andre skandalen, men det overgår fantasien. Selvfølgelig er gode advokater, ikke det jeg sier, men sånn jevnt over. Så, og det husker jeg i 2015, men Olav, det var ikke en advokat i Stavanger som ville ta i driftsbygningssaken. Det var derfor jeg endte opp med advokat Elden den gangen. Ja. Skal jeg fortelle noe til? Advokat Elden fungerte jo grevlig godt å begynne med. Og så sier Elden det at jeg måtte få en takst på løa. Ja vel, jeg gikk i gang og skulle ha en takst. Det var ikke en takst, men heller Rogaland som ville komme og involvere seg i den rådspøkningen. Så jeg måtte få en takst, men langt vekk ifra jeg. Ja. Så det viser bare hvor infiltrert dette her er i Rogaland. Altså, men hvis du sier det til folk, de tror deg ikke. De tror deg ikke. Folk fornekter virkeligheten. Sånn at det som nå skjer, så jeg tenker det der, det er jo synd de som tar penger, men fy faen, de har gått der, for det er den eneste måten vi kan få en oppvekking. Ja. Det er en oppvekking, nå får de se hvor korrupt, så jeg har sagt det at nå de, sånn som han her, han er advokat Flemming Karlsson, nå er han ute og skal sikre seg maleri og biler og hytte og you name it. Og vet du hva han bruker de pengene til? Det er til å kunne drive og etterforske denne konkursen. For det at han får en sånn pott med penger av staten, og så må han være selvfinansiert. Og til mer penger han kan finne, til mer kompiser kan han involvere inn i andre advokater og sånne som skal skytte regnskap og hva heter det? Revisorer, for å lage masse dokumenter, lage seg mye arbeid. Du kan si, Lunde-konkursen, da klarte de å brenne 45 millioner på 3 år, advokater. Ja. Og i den konkursen der, så var Flemming Karlsson jobbet under byen den gangen der. Så han har vært med på dette før han. Selvfølgelig. Og du kan si det at jeg er sikker på den gruppen som går til Selma og den gruppen som går til Havard nå skal litt ettervarske det. Jeg tror min oppfatning er at de antakelig hiver gode penger etter dårlige penger. Ja. For nå ser jeg at det er svært få som står frem og forteller hele historien. Så nå så jeg da i artiklet at de blir fremstillet som grådige og det er spekulasjoner. Altså, det sier seg selv, du kan ikke få 15% rente. Og altså, de sammenlikte det enten de er på børsen, og altså, de begynner å vinkle det litt sånn. Så en del ser den oppfatningen at dere har dere selv å takke for det. Og klarer de ikke. Men det er litt synd, for jeg vet, jeg kjenner en del av disse folk, og noen er sikkert sånn også, men noen har gjort dette i pur faenskap, nei, i pur dumskap, for det at de stolte på denne advokaten, som var tidligere bankmann, han var advokat, han var menighetsmann, bla bla bla, han hadde et godt navn og rykte på seg, så de stolte blindt på han. Og det er det jeg også gjorde, jeg stolte blindt på advokaten Olav i 2019, og trodde på systemet. Så det er den harde måten de skal lære av dette på. Ja, det er jo det. Ja, sånn at det er aldri noe, det er så gale at det ikke er godt for noe. Men dette er det positive som kommer til noe. Det rammer jo noen, de som kom inn sist i pyramiden, de taper jo stort på dette, de er det synd om. For nå ser du også, de begynner å krangle om forsikring, de trodde det var forsikring, men hvis det er kun 10 millioner kroner i forsikring, og at den skal dele 10 millioner, og så har tatt mye penger, så blir det ikke mange hørende på hver.
Jeg vet ikke om jeg syns synd på ham, for det er faktisk litt av skuespillet, hele konseptet her. Du kan si det sånn at det er todelt. De folka som har kommet her og sett overskuddskapitalen sin i plassen for å være på børsen, da kan du si at det er mye grådighet. Det er grådighet. Nei, det er grådighet som setter sammen. Men så hvis det er tilfelle det er noen 20-30-åringer, helt unge folk, som har vært involvert i dette, som ikke har livserfaring, så har de stolt på det ryktet til han Austdalen og Bull Årstad. Det skal jo være eldste advokat her med Stavanger, ikke det det skal være Bull Årstad. Tjukt, godt papir og flotte logoer og greier. Så folk har jo slukt dette rått. Ja, men en avkastning på 18%. Nei, 15. 13, 14, 15%. Ja, uansett om det er 15 eller 18%. Ja. Allerede da så burde jeg gå opp et lys på, faen, er det her lovlig virksomhet? Jo, det, og for så vidt jeg er enig med det, men han har hatt så grevla gode forklaringer. Jeg leste nå i dag Aftenbladet, der en som beskrev det veldig godt, han bare lånte ut 1,5 million, men han forstod det ikke, han forstod og stilte kritiske spørsmål, han hadde funnet ut av dette her og står. Han stod ikke frem med navn. Men det var liksom, han kom med de flotte forklaringene, og når han stilte kritiske spørsmål, men vi har jo forsikring, og så er det Bull Årstad, og så er det ditt, og så er det der. Så er det folk som trenger kortsiktige lån, og så, ja, det var mye teknisk i det, men jeg forstår det, jeg forstår det. At det folk har vært og lurt det. Men det er for godt å være sant. Jeg hadde aldri gjort det selv. For jeg er for stav, for jeg har jo visst hatt et innside hvis folk har hatt problemer med å få ut penger og alt sånt av det. Men hadde dette vært for 10 år siden, og jeg hadde helt sikkert vært en av de jeg også. Ja, men hvis du tenker på at ja, nei, det er noen som er i krise som trenger å låne de pengene, og vet du hva? Hvis de er i krise, og mangel på penger, så er det en grunn for at det er mangel på penger. Folk må nødt til å være litt mer smart og så forstå at, ja, men hvorfor er det mangel på penger? Jo, men det var skilsmisseoppgjør, og det var dødsbo, det var arv, det var alt sånne flotte fantasiforklaringer de hadde. Mm. Og kortsiktig. Og jeg vet om også en på Kjelta, han, ballen på Kjelta, han så omstrittet, og han har jo drevet noen konkurser, noe, han bygde jo noe. Det siste forretningsbygget som han hadde sett opp i Kjelta, han dør jo i 2011, var han. Og det forretningsbygget der hadde han lånt 5 millioner kroner i dette systemet. Aha. Ja, og han fikk ikke lån andre plasser. Så han hadde lånt kortsiktig der for å realisere denne bygget. Men da var jo Austad både, han hadde mange hatter på seg der, han var styreformann, han var bankmann, han var, jeg vet ikke hva han ikke var, han hadde mange hatter. Sånn jeg ser det vårt marked for det, helt klart. Altså, hvis jeg, du, Ola, hadde en god idé, men faen, du får ikke finansiering. Og du kan si at hvis du da kunne gå til han Austad og låne penger til 20%, for eksempel, han skal jo også ha fortjeneste på det. Så kan du si det at du har alternativet, den eneste måten du kan få tak i. Du har to alternativer, enten kan du gå og rane en bank, eller så kan du gå og låne pengene til 20%. Så hvis du da, for å få drømmen din igjennom, ja, hvis det er så god profitt på dette, at du kan betale 20% rente i en kort periode, så er det den løsningen du tar, hvis du forstår. Ja. Ja, for det er at alternativet, det er jo å få med deg en pengemann, så du får overtale tro på dette. Men da skal han også flå deg, da skal han ha eierinteresse, og da kan du risikere, hvis det da blir suksess, så kan du risikere at han kommer over til hele prosjektet ditt. For det er jo det som mye skjer, altså en gründer, han har ideene, og man har ikke så mye greier på økonomi, så går han og får med seg en riking, og skal finansiere han, og så når dette da begynner å gå godt, så skviser de gründeren ut, og så tar de høster i bare profitten. Så for det, altså det, folk og penger, det er helt for jævlig. Og jeg har hørt så mye eiendomsprosjekter, og de trenger noe lån. Si for eksempel at du hadde kjøpt et stort byggefelt, en stor og tomt. Mm. Så sier banken, du har så mye egenkapital, og så skal vi låne deg resten.
Og så kan du si, da gikk de gjerne til Austdal, sier du, jeg må ha 5 millioner kroner. Så legger de det, kommer de med 5 millioner kroner, så dette er min egen kapital. Så må jeg få låne 50 millioner i banken i tillegg for å realisere dette bygget, eller dette utbygningen, sant? Og hvis du da tar og deler de 5 millionene, og så betaler du normale renter på de 50, så deler du dette ut, så blir det ikke så galt likevel. Det er sånn de trikser og mikser med dette her. Ja, men de som antagelig er det, de som er mest i heisen, det er jo de som har, si for eksempel at du driver et firma, og så har du gjerne 10 millioner kroner gjeld i firmaet ditt, men i plass for å betale ned de 10 millionene du har selv, så går du og tar en kredit på 10 millioner i banken, og så gir du de 10 millioner til Austdal, for det at du betaler jo gjerne 3-4%, og så får du 15% av han, så har du jo 10-11-12% profitt i året på mellomværende der av rentemarginen. Og nå når dette da smeller, så taper du de 10 millionene i Austdal, men du har fortsatt gjeld og igjen i banken. Ja. Ja, så altså, det er så mye mirakel, det er så mange ulike skjebner i dette, og folk langskjemst av dette. Jeg vet ikke hva som kan komme til å skje, men det beste folk kan gjøre, det er å snakke om det, for de dreder seg ut, og hvis de går og stenger dette inni seg, irriterer seg, så kan du risikere de bare... Det blir bare mørkere og mørkere, og til slutt så finner de tauet. Det er det jeg redder som kan skje. Ja, det har jo skjedd før. Ja. Det er derfor de må finne ut. Da de må tåre å snakke om dette. Ja, jeg har gjort noe dumt. Det er i hvert fall min erfaring. For det er og det å innrømme at du har gjort en feil, det er veldig viktig. Så... Ja vel, nei, men det tror jeg vi har fått lufta litt i dag også, på en søndag. Ja, men det er kurant, det er viktig å lufte tanken og få klar å sette sammen. Så i dag er det våre advokater, jævla Anna. Hvor mye erfaring har du med advokater i gråen? Etter den brøt tilliten... Så jeg vet jo, så slu, jeg var jo veldig observant, så jeg måtte jo faktisk, jeg oppdaget det der tidlig, uansett om det er en stor kjendisadvokat, eller om det er en oppnemt fra tingretten, ja. eller fra påtalemyndigheten, ja. så er det jo noe som er muffens for. Når påtalemyndigheten som går i sak mot deg, hvis det er de som oppnevner advokat til deg. Ja. Ok, det er motstanderen din som plukker ut advokat til deg. Ja, stemmer det. Allerede der så bør det jo gå opp et lys til folk. Jeg valgte jo min forsvarsadvokat i det voldsepisoden med Olav da i 2020. Da ville jo jeg ha han Åh, du kjenner ikke på navnet. Han er jo halvkjent, han... Sikker Klubbseth. Men da var jo... Det besøksforbudet var jo en... Ja, det kom ikke noe voldelig ut av dette her, Anna. Men hvor mye tror du har betalt i advokat selv? I på grunn av vår konflikt? Jeg har ikke betalt en skit i advokatet. Jeg tror i 2014-2015 tror jeg betalte 2 millioner. Ja. Jeg hadde på det med... Det var litt interessant at du nevnte Sigurd Klomseth. Ja. Han er jo på en måte en kjent advokat som skal stå på folkets side. Ja. Han nå tar jo straffesaker. Ja. Og hvordan kan en kjendisadvokat ta straffesaker... Der de bare får en 1200-1300 kroner i timen for å kjøre saken. Ja, si det. Og i utgangspunktet så fakturerer de kanskje 3-4 tusen. Ja. Ja, nei, det... Men du vet det at... Hør,
Hør, skal jeg forklare deg hvorfor? Ja. Hvordan? Ja. Det er sabla enkelt. Fordi det her har jeg opplevd med Sigurd Klungseth. Ja. Han er en travel mann, og han benytter seg av den muligheten når du sitter i varetekt. Du sitter innelåst 23 timer i døgnet og en time lufting i løpet av et døgn. Ja. Og så når du da på en måte har en advokat, så må du jo snakke med advokaten om saken da, for å få komme seg ut fra varetekt da. Ja. Og så ringer du henne og så sier, dæven, oi, det er så opptatt nå, jeg er akkurat på tur til et eller annet. Så kan ikke du ringe på litt grann senere? Ja. Ja, så høflig som jeg er, så gjorde jeg jo det. Ja. For jeg tenkte jo, faen, nei, men det der er jo en redelig mann liksom, for han virker jo så høflig og hyggelig og sånne ting. Ja. Og det foregikk jo gang på gang, så litt senere på dagen, så fikk jeg lånt telefonen av vakta da, og så prøvde jeg å ringe igjen, og da, ja, dæven, ring etter lunsj. Og så, ok, så gjorde jeg det igjen, og sånn holdt jeg på. Dag ut og dag inn, for å prøve å få til en samtale med en. Ja. Sigurd Klungseth har aldri hørt saken min. Han har aldri hatt tid til å ha hørt fortellingen min. Han var mer opptatt med å skryte av seg selv, på hvilke saker han har hatt, og bla bla bla, og nei. Og årsaken til at han kan drive på sånn, det er at for hver oppstartende samtale, så får han en times arbeid. Å, herregud. Og da kan du tenke deg da, hvis du er litt ivrig og har lyst og har den rettferdighetssansen, det her gjaldt sitt bare meg heller, for det gjaldt så Jørgen Arne Skarsvåg. Ja. Han var enda mer utålmodig enn meg. Ja. Og vi var i to forskjellige tidsepoker. Ja. Og til slutt så tenkte han, til slutt så ville han på en måte skylten på Jørgen Arne og så si at nei, han er ikke i sinne fulle fem. Fordi han ringer hele tiden. Så han ville ha en undersøkelse av en rettspsykiater. Ja. Så først så anbefaler han Jørgen Arne til å ringe opp en hele tiden. Ja. Og så har ikke han tida til å svare, og etterpå, og han skriver timer med gaffel for hver eneste samtale, så er det i telefonloggen. Ja. Og etterpå, så nei, det er noe feil, men Jørgen Arne, vi må ha en rettspsykiater på han, og så sjekker etter om han er i sine fulle fem. Å, fy faen. Og da har han faktisk ikke hørt på saken til Jørgen Arne Skarsvåg, eller min sak. Så det her er typisk måte til å bli svindlet på en måte, eller at advokatet svindler systemet til at de kan klare å få opp timesatsene. Forundrer vi ikke en plass. Yes. Men du kan si det, men du kan si, du sier 2-11 år rundt i. Hvor mange timer tror du den har i døgnet om godeste advokat Klungseth? Han har flere timer i døgnet fordi at han har flere klienter. Så hvis han sitter med en klient, så svarer han telefon, og så du kan ikke ringe meg opp om en time, da er jeg ledig. Ja. Mm. Så han dobbeltfakturerer. Han fakturerer for den klienten som han sitter og snakker med, og så fakturerer han i tillegg for deg som sitter i varetekt, eller en eller annen som sitter i varetekt. Og jo flere sånne som ringer i løpet av den samtalen, eller når han er på noen forskjellige oppdrag, jo flere har han å fakturere, så han kan fakturere sikkert en par hundre timer i uka. Men du kan si det, fordi at hver enkel faktura blir sendt til tingretten, og det er aldri. Så det er derfor de har spredt klienteller forskjellige plasser i Norge. Ok, nå kan jeg melke tingretten oppe i Trøndelag. Mm. Så da får de en faktura av Skarsvåg.
Eller, nei, han Klomstedt. Så sånn foregår det, så har han en kanskje i Oslo, en i Bergen, og så ferdig å reise rundt omkring. Og så sier han at ja, men jeg har ikke muligheten til å komme nå. Jeg har vært så mye reising, og sånn, kan ikke vi ta en sånn kontorforretning da, på varetektsspørsmålet? Så, og da trenger han faktisk ikke å møte opp til retten heller, for de tar en kontorforretning uten at han er til stede, så ordner han bare et skriv, som han sitter hjem eller på kontoret og skriver. Så for han har tjent pengene sine allikevel. Så det er noe svin. Å fy faen. Men du kan si det 11-1200 kroner i timen. Når det er kun en datamaskin, en blyant du har, så er det god betaling. Ja! Det er jo kjempegod betaling, altså du, en gravemaskin, jeg skal på å si, du får jo en gravemaskin, en mann for 1000 kroner i timen, en lastebil kan du leie for 1000 kroner i timen til 2 millioner, og en sjåfør og dieselutgifter. Den jævla advokaten, han har kun en kulepenn, for helvede. Ja, kulepenn og kjeften, og det ser du også, så flink han advokaten i Stavanger var, som klart også svindlet så mange, for han hadde i kjeften sammen med resten av advokatene. Stemmer det. Ja, nei. Merker på hvor mange, når de snakker med deg, har de tida til å lytte i saken, eller sende på mail? Og det du sier kontra det du skriver er to forskjellige ting i utgangspunktet når du... For det... Vi nordmenn, eller vi som på en måte er vant til å arbeide og ikke sitte med tastaturet. Ja. Vi klarer ikke å formulere oss i utgangspunktet, ja, sånn som vi bør gjøre. Nei, fordi de skriver et kodespråk som jeg ikke forstår betydningen av. Altså, det kan være noen få ord du ikke forstår. Så tror du at du forstår det, så er det flaut å spørre hva det er. Sånn at det... Og det ser jeg, det var et av det største, jeg alltid hatt lese-skrivevansker før. Og det ser jeg hvor stor handicap det har vært for meg, for det er mange ting når jeg leser noe, så leser jeg de setningene der, og så konkluderer jeg jo, men det er helt sikkert sånn. Og så velger jeg å tolke det sånn som jeg hadde muntlig sagt det. Og så kommer det en annen og leser dette, og så tolker han det stikk motsatt. Ja. Så jeg ser det, og det er en hersketeknikk, og det ser jeg også advokat Havar også har gjort med meg og han her, han, både Havar og han andre løgnesten her, han Flemming Karlsson, de skriver, det er så usammenhengende det jeg skriver, liksom, de håner deg at du er idiot, du, sant vel? Og da trykker de deg ned liksom at ja, jeg er ikke så stødig i dette sånn og sånn, og han er jo at du har liksom hatt respekt for dem, men når du gjør noe å skue disse hersketeknikkene de bruker, så og det er derfor jeg fant ut da med forliksrådet her, det fikk jeg snakke, og de andre plassene bare var å skrive ikke faen om jeg skal i noe sånn skriftlig, men jeg skal snakke og jeg har rett til å prate i og med at du har det der lese-skrivevanskene, for det er det da, og det fikk jeg jo bevist også 1. mars, når hun namensfolkdame ringte til meg. Hun sier jo selv det er mye enklere, mer effektiv å prate, sier hun. Ja. Og hun sier veldig mye til meg den gangen, så ting jeg har mistenkt, og så sier hun det også. Og dette med kodespråk, ja, sier hun, det er jo et fagspråk, vi tenker ikke på, vi snakker jo det hele veien, men de vet at vi har problemer med å forstå hva de snakker om. Så når du, for det er noen særlig også blant deg, når du stiller spørsmål. Alle av dem der vet om problemstillinger, men de velger å sitte på den hvite hesten og sitte med den makten. Og så var det en annen som sa det til meg også, at ja, det er helt normalt det, når en, sånn sa det, han, Erik Øvsteby i Sola, så hadde min sak, sant? Og når det begynte å bli ubehagelig for han, da skiftet jeg bare over på en ny saksbehandler. Da fikk jeg en ny saksbehandler. Selvfølgelig, men det er sånn de gjør det i barnevernet også. Ja,
Et eksempel, når barnet er tatt, ja, så kommer det en ny saksbehandler etterpå. Ja, og det... Og da sier jo den nye saksbehandleren at ja, men jeg vet ikke hva som har skjedd i saken, så start og fortell på nytt. Akkurat. Jeg vil gjerne høre på deg. Og hvor effektivt er det? Og så kan du si det at når du har mange saker, og ting har en sammenheng, så kan du ikke ha for mange folk å forholde deg til, for du skal få tråden i det da, så er det så komplisert at du har en mann som liksom helst det, så har tråden i dette. Og nei, du skal ha nye folk hele veien, nei, du kan ikke bestemme hva politiadvokat du skal snakke med, eller hva etterforsker. Nei, alt blir sett på som enkeltsaker. Selvfølgelig. Og det er så interessant det. Når du da ser med lysglimten nå som var i retten, da er det stikk motsatt. Da må vi se alt i en sammenheng. for det at jeg har jo hele veien bedyret at mine saker fra 2014, den sammenheng med Olav Stangeland og denne veiretten på Kjelta, denne driftsbygningen, alt det der. Jeg har jo sett dette var en at ting hang i sammen. Å nei, jeg hadde ingen bevis for det. Det hadde ingenting med en annen. Det var alt ble separate saker. Så. Ja, folk blir så jævlig lurt, og det har de blitt... Ja. Så. Nei, det er faktisk kunnskap, det er rikdom, penger, kun et verktøy, og når folk... Når du har knekt den koden der, da har du kommet jævla langt. Men du er langt ifra, det er mye til du skal lære, men folk forstår ikke det. Når folk ikke forstår det, at det er kunnskap som er rikdommen. For og det ser du så grevlig godt på Olav Stangeland. Jeg tenker å snakke om de sakene du selv har vært en del av. Han er en typisk arvemilliardær, så jeg får suttet meg skje i kjeften og det der regnet. Og han har mer penger enn han har kunnskap. Derfor så ender han opp gang på gang og skyter seg i føttene selv. Både når han tippte steiten, og når han kom og knekte fingeren på meg. Og så, nå er det i 2020, når han angivelig har vært og betalt, han sa at betalt advokat Flemming Karsten for Silja. Jeg ville også hatt advokater til å gi inn og levert inn dette til skattvest, for her er det alvorlig med momsundragelse og skattefordeler. For det er sikkert mange, mange hundre tusen i advokatutgifter her, så hun har fått fordels, eller fått som gave, da skulle hun oppgitt det som er til skattbar inntekt, på en måte, tror jeg. Og så har han som betalt dette, han har ført dette på firma, så han får trekke ifra momsen, trekke ifra inntektene på firma, og så får han fordelene privat. Så det er skikkelig en skatteavgiftssvindel. Og så sier jeg det til den ene advokaten min at, nei, ikke faen, jeg kunne gjøre sende det selv til skattvest. Nei, sier jeg, har prøvd, men det er mer tyngde du kommer fra en advokat. Nei, jeg får ikke faen om deg gjør det. Så jeg spør, etter at jeg forstår på advokaterne nå, så er ikke de har brunnet av tausheten, så er det de fritogene fra hvitvarslingsloven, forstår jeg. Altså, de svarer i hutt og helvede i alle fall. Ja, og de må jo holde tunga rett i munnen, sånn at de ikke trør kollega på fotene. Du kan si det at... Hvis, jeg vet sånn som Olga, hun jobber jo i butikk og posten. Hvis det kommer folk der med så og så mye penger og sånn, så skal de rapportere dette, bla bla, for motavvirke svarte penger. De har et regelverk de må forholde seg til. Hvis du kommer i butikk og kommer og betaler mye med kontant, så kan du risikere å bli rapportert og sånn og sånn. Men det som er litt snodig, det er at en advokat, hvis han får mistanke eller tips om noe, der skjer noe i 100.000-klassen, i millionklassen. Nei, vi har ikke bevis for det. Da er det 1000 unnskyldninger, vi må ikke bruke det imot deg. Det er helt utrolig hvordan de bruker lovverket, og derfor jeg kan si det. Lovverket er ikke til for å beskytte oss. Lovverket er til for å kontrollere oss. Det er alltid snudd opp ned på hovedet. Ja, alltid. Hæ? Alltid. Ja, alltid. Men
jeg har jo hørt dette før, men jeg har ikke forstandet det før. Men nå forstår jeg det. Og nå kan jeg... Ja, men jeg er sikker på at folk... Jeg må jo tro jeg er et sprø koko som kan si sånne ting. Men det er bare de har ikke opplevd det selv. Det fornekter de da. Ja. Så... Nei, men det var godt. Da har vi en god samtale. Jeg får legge denne ut, og så snakker jeg, Asma. Ja, så får du ha en fin søndag. Ja.